God samtale med gjennom religion og Gud og nei, tusen takk altså. Det er flott. I kveld så blir det litt annerledes. Det blir ikke så mye jobbing for dere. Dere trenger ikke å finne noe i Bibelen og så videre. Men dere kan mest egentlig bare slappe av og nyte noen fantastiske ting som vi skal vise dere. Og jeg tror du kommer til å bli overrasket over en del av de tingene. For meg så var det litt sånn mind-blowing. Pappa har en YouTube-kanal som er verdt å sjekke ut. Det er det. Ting som du har sett her som vi har vist, de er omtrent alle sammen på kanalen min. Blant annet denne filmen her. Og nå skal jeg trykke start. Nei, skal vi se. Vi må si noe mer. Det er sånn at noe av det blir sagt på engelsk, så jeg skal bare si noe, og det er at de har funnet ut de siste årene at når en sommerfugllarve forpupper seg, går inn i den puppen, som en sånn hard greie, så dør larven. Den smelter seg selv ned og lages om til en sommerfugl. Så bare ha det i bakhodet når du ser på filmen. Sommerfugler begynner sine liv som egg, som må bli plassert på nøyaktig riktig plante, ellers vil larven dø av matmangel. Denne lille spisemaskinen kan øke sin fødselsvekt 3000 ganger i løpet av 2 uker. Den skifter ut huden sin ettersom den gror, og spinner til slutt et silkefeste der den klyper seg fast. In a metamorphic insect, what you've got is 2 body plans. You have to first form 1 functional body plan, and then you have to switch gears, and you have to take and form a new body plan. Metamorfose er navnet på prosessen der en larve forandrer seg til en sommerfugl. Ok, så det er prosessen. Og nå kommer det til en ny, og det er 3D-skanning. Det betyr at man på en måte kan se på innsiden av noe uten å ødelegge det. For du kan si, hvis du tar en sånn larve og kutter den i 2, da er det slotet på larven. Men nå kan de også se på innsiden, og dette er helt crazy. Følg med. Skal vi se. Det er i dag mulig å skanne innsiden av en sommerfuglpuppe for å se hva som skjer i overgangen fra larve til flyvende insekt. For første gang kan mikroskopets bilde bli bygd sammen til en 3D-modell av prosessen, der vi ser hvordan sommerfuglen tar form på innsiden av en puppe. Nå, dette er på en måte en larve inn i, og så går vi igjen. Fra det øyeblikket larven faller til ro i puppen, blir larvens kroppsdeler smeltet ned, slik at materialet kan bygges om til sommerfuglens vinger, fasettøyne, kjønnsorganer og navigasjonssystemer. Kan du noe si at larven ikke dør? Dør ikke larven ikke når sånt skjer? Hvorfor dør ikke larven når den smeltes ned? På en måte så dør larven. Men DNA, programmeringen, gjør at den formes om. Og nå skal dere se et bilde, eller en film, hvordan det hadde vært hvis en larve var en bil. For hva måtte den bilen gjort for å kunne fly? Her kommer det. For å synliggjøre denne transformasjonen kan vi sammenligne metamorfose med en modell til Ford, som bygger sin egen garasje rundt seg. På innsiden blir mesteparten av bilen smeltet ned til materialer av glass, gummi og metall. Delene settes så sammen på nytt til enheter som er mer kompleks enn noe av det som fantes i T-Forden. Og en sommerfugl er jo enda mer
avansert, mer kompleks, fordi den kan jo mangfold... Tenk på om et helikopter kunne mangfoldgjort seg selv, blitt til mange helikoptere. Det kan sommerfugler. Så dette genialt uttenkt, og det kan ikke skje steg for steg. For tenk om en larve skulle komme på, ja, nå skal jeg smelte ned meg selv. Men jeg kan bare gjøre det halvveis, for jeg har ikke hele ting på plass. En nedsmeltet larve, den kan ikke få med, den er død. Så du må gå hele veien fra larve til en sommerfugl med vinger som kan få unger for å få de sommerfuglene som vi ser i dag. Og det det grunn kun Gud som kan forklare. Det som må skje, jo at han her må få vinger, bein, larven har ingen bein. Han må få ny måte å fordøye mat på, for larven spiser blader, mens sommerfuglen spiser jo nektar. Den må få annen type øyne. En larve kan bare se svart og hvit. Sommerfuglen kan se flere farger enn deg og meg. Kan se ultraviolett for å kjenne igjen blomstene. Den har som en tunge på føttene sine, som skraper på bladene, så kan den kjenne hva slags blomst det er, hva slags plante det er, så den legger egg på riktig sted. Antenner, den kan styre, den kan fly, den har en vilje hvor den skal gå. Det er helt crazy. Og det er absolutt. Det er ingen av dere som kan si, nei, sommerfugler finnes ikke for meg. For de finnes. Og da blir det også veldig lurt å si, Gud finnes, og jeg får ikke gjort noe med det. Noen har lagd dette her. Det ser veldig ut at det er Gud. Dette med absolutter, superviktig. Nå skal jeg gjøre noe som jeg ikke pleier å gjøre når jeg har undervisning, og jeg skal synge en sang for dere. Yeah. Det er en sang som kanskje noen av dere kjenner. De som kan sangen kan gjerne bli med. Og Anna, hun har valgt ut noen bilder som går med sangen. Har jeg nok kabel her? Det har jeg ikke. Da må jeg flytte den her litt. Jeg tror dere ser bildene greit. Uansett, gjør det ikke? Ok. Ah! Nei, det er bare tulla. Jeg skulle bare vekke dere opp. Har vi lyd i gitaren? Jeg må gjøre det her. Er greit? Ha! Neida. Nå skal jeg roe ned. Du en tur på skolen, skal sette deg ned på stolen, men det virkelig trygt? Du kan jo falle stygt hvis ikke stolen der på ekte, men ingen vil vel nekte at stolen den der, så da setter du deg ned. Og jeg kan si deg, da skal du bli glad, for at ting som de det er nemlig bra. Vi får lov til å leve i en verden som som den er. Jeg glemte meg litt, et lite øyeblikk, jeg må synge en gang til. Bli med hvis du kan sangen. Vi får lov til å leve i en verden som den er. Og det sant at virkeligheten den samme for alle og enhver. Det kan du stole på, det gjelder alle jenter og gutter. Gud sjel og lov, det finnes absolutt. Tusen takk for å stille dere her. En ting som veldig vakker, men også helt crazy i naturen, sommerfugler. Det har vi sett. Og nå skal vi snakke om et nytt design. Og det kolibrier. Det sånne bittesmå fugler. Det noen som har sett en ekte kolibri? Ikke de amazing? Dere skal se noen bilder snart, men først skal vi se noe annet. Nå skal vi se en video med en bitteliten drone som etterligner kolibrier. Det noen av dere som har drone? Men antageligvis ikke en sånn. I novemberutgaven av Time i 2011 ble denne lille flyvemaskinen kåret til en av årets beste oppfinnelser.
Det en NAV, en Nano Air Vehicle, en drone som etterligner kolibriens flymekanisme. Den ganske avansert. Du kan se resten av filmen på min YouTube-kanal. Men den drona, den tok flere år sikkert å utvikle. Men vet du hva? Den zero. Den ingenting sammenlignet med ekte sakene. Halen bruker de som et balanseorgan. De kan fly opp, ned, framover, bakover, akkurat som et helikopter. Vingeslaget ca. 200 ganger i minuttet. Og så de lette. De så lette, litt som en fjær. Og de musklene, som dere ser, nesten halvparten av kroppsvekten for å kunne holde seg her. Hvis du har sett det i virkeligheten, det finnes masse forskjellige med vakre, vakre farger. Men en ting som veldig spesielt med kolibrier, det tunga. Og dette visste kanskje ikke du. Den har nemlig hengsler. Den kan dele seg i to. Og den brukes på en fantastisk måte for å få tak i mat. Kolibriens tunge fanger nemlig nektaren i to rørlignende konstruksjoner. Endene av hvert rør delt opp i en rekke luker som hektet på en støttestang. Det tunga altså, hele greia. Når fuglen ikke spiser, fremstår rørene som sammenføyd i nebbet. Men når kolibrien skal få tak i nektar, undergår tungen en dramatisk forandring. Ved blomsten blir tungen ført ut til den kommer i kontakt med nektaren. Når den føres inn i væsken, deler rørene seg, og lukene åpnes systematisk. De fylles med nektar. Og når tungen trekkes ut, stenges lukene slik at nektaren blir forseglet i rørene og lastet inn i fuglens nebb. Hele prosessen tar kun en brøkdel av et sekund og utføres tusenvis av ganger hver dag. Det var slow motion fortsatt, så det bare helt crazy. Nå skal jeg ta en liten samtale. Så. Det dere skal snakke om hva som yndlingsdyret deres, og hva dere liker med det. Dere får ett minutt. Gå to og to sammen, snakk om yndlingsdyret. Er det noen av dere som har delfiner som yndlingsdyr? Noen delfiner? Noen? Noen få? Ok, kult. Delfiner bruker noe som ski på havet, ekolokalisering. Ekolokalisering? Det høres litt crazy ut. Vi tenker liksom at vi mennesker har funnet på hjul. De fantes i kroppen for millioner år siden. Vi har tenkt at vi funnet på ekolokalisering. Naturen fant på det for lenge siden. Tenk om vi kunne finne ut hvordan blomster omdanner lys til sukker. Altså, naturen har veldig mye å lære oss. En hydrofonkabel som dras gjennom havet tar opp lydene til delfinene. Slik får vi muligheten til å forske på deres egenskaper og oppførsel.
And so these dolphins are communicating to one another through their whistles, and then they've got the clicks, and the clicks are how they're finding their prey. Ekkolokasjon, også kalt biosonar, et komplekst biologisk system. Delfiner bruker det omtrent som en ubåt, som bruker ekkoteknologi for å navigere gjennom områder der det dårlig sikt, eller der det umulig å se. Delfinens ekosystem fungerer slik. Dyret lager høy- og lavfrekvenslyder, som så sendes ut i havet gjennom pannen. Ekkoet blir sendt tilbake fra det det måtte treffe, og delfinens hjerne interpreterer dette og får målt objektets avstand, størrelse, plassering og hastighet. When they're chasing a fish, they'll go into a huge school of fish and they'll zero in on one fish. And they'll follow that single fish until they catch it. And if that fish jumps out of the water, they're right there jumping out of the water with it. Ekkolokasjon består av mange deler som har hver sine spesifikke funksjoner. I delfinen blir alle delene integrert til å forme det mest effektive ekkosystemet i verden. I verden. Det veldig fascinerende. Det crazy. Programmet Newton på NRK Super oppkalt etter en vitenskapsmann som heter Isaac Newton. Han sa følgende om naturen. Har du sett på Newton? Ja. Visste dere at Isaac Newton var en kristen? De gamle universitetene i Europa, alle sammen, grunnlagt av kristne. For de leste i Bibelen at Gud vil at vi skal forske på verden. Ikke det kult? Oxford University, noen som har hørt om det? De har et motto, vet du hva det mottoet er? Jesus mitt lys, eller Herren mitt lys. Okay, så det å tenke og liksom bruke verden til noe godt nå, det det faktisk Bibelen som har. Men han sier altså, hvordan dyrenes kropp bygget sammen med slik kunst. Det finnes et overnaturlig vesen som har lagd dette her. Det god logikk. Vi har allerede sett litt på design på innsiden av cellen. Og ikke bare det maskiner, men denne koden som vi viste i morges. Og hvis du vil se mer om det, så kan du gå inn på YouTube-kanalen min og sjekke det ut. For det bare, det helt vilt. Og jeg har lagt et kurs som heter Design i naturen. Det kan du finne online, det helt gratis. Og der gjør jeg noe morsomt. Jeg tar nemlig deres skolebøker, og så viser jeg de til eksperter, professorer og folk med doktorgrad, som kan de temaene. Og så spør jeg, her står det at noen atomer ble sammen og formet seg til en levende celle. Det høres jo greit ut. Hva tenker du? Og så gir de sin mening ut fra forskning. Og pleier da å si at det hørtes greit ut, men det gammel vitenskap. Eller vi vet per i dag at det ikke sånn det funker. Liv blir ikke laget av kjemi. Det kode. Noe annet som må til. Og de ikke nødvendigvis snakker om Bibelen eller Jesus, men det veldig kult å vise skolebøker og få eksperter til å si det. Det kan du ta for deg hvis du vil. Men det som jeg fant ut, det dette spørsmålet. Og da har vi... Se på saken! Se på saken! Og det har vi gjort. Naturen designet? Hva spørsmålet? Og ja, noen som spurte hva YouTube-kanalen min heter... Og det Chris Duve, eller du kan søke på Chris og Øystein. Naturen designet? Ikke ned i søppelkassa, men vi har sjekket. Det universet, unnskyld meg, det gjorde vi i morges. Riktig, du følger med, bra. Nei, det var naturen, ja, og her universet fra i morges. Og det passerer sannhetstesten. Det gullet som dere har fått med dere. Og da kan vi... Si følgende, Anna. Naturen viser design. Og det jo også det som faktisk står i den gode gamle boken. At verden designet. Og på grunn av? Delfiner. Og? Celler. Og? Sommerfugler. Og? Kolibrier. Så kan vi si at
Det er sant, det er designet. Etterpå, når dere i gruppene, så kan dere skrive noe som dere husker om kolibrier, om sommerfugler og så videre i boken. Det er veldig bra. Og nå kommer kveldens avsluttende test, og da trenger jeg en frivillig. Du som har sånn genser med... Ja, ja. Fakt som er viktig heist. Hva heter du? Ingrid. Så fint. Da skal du få en test på skjermen. Og det er... Naturen viser oss... Naturen og... Tror du hva vi snakket om her i dag? Ja, det er bra å tenke. Design. Design, applaus! Fantastisk. Helt rått. Vet du hva? Hvis du nå hadde sagt, jeg vet ikke, da hadde hun fått en premie. For det er ikke lett å si. Tenk foran alle si, jeg husker ikke, jeg vet ikke. Det er noen av de ærligste og beste ordene du kan si. Det tar vi etter vi har bedt. Ja. Da skal vi be litt sammen. Da kan dere... Har dere laget et bønnehus noen gang? Skal vi gjøre sånn? Gulvet. Veggene. Taket. Og pipa. Ja, nesten likt. Nesten. Ok, be etter meg hvis du vil. Kom og se. Kjære Gud. Takk at naturen er så vakkert lagd av deg. Hjelp oss å huske. Hjelp oss å huske. På det i vår hverdag. På det i vår hverdag. Amen. Amen. La oss. Se på saken. Se på saken. Tusen takk for oss.